Viljen man ekstäcka storin ha, hej fagrasta lindar i alle. Der han ville gull harpa batella, for det runnena det luster han har inna. Lang, kort og så videre. Ny, gammel, lang, kort, rik, fattig, fin, stig, ung, gammel, stark, svag, høy, kort, glad, trist, stor, liten, tykk, tynn. Eksempler. En stor kake og en liten pizza. En lang jakke. En kort jakke. En ny PC og en gammel bil.